Ærede president, i romanen Heart of Darkness av den polsk-britiske forfatteren Joseph Conrad, publisert i 1899, skildrer forfatteren noen av de enorme overgrepene som fant sted i Kongo. Romanen var sterkt inspirert av Conrads egne erfaringer som elvebåtkaptein i fristaten Kongo. Mange i dag kjenner trolig bedre til historien gjennom filmen Apokalypse nå fra 1979, hvor manuset var basert på Heart of Darkness, men historien flyttet til Vietnamkrigen. Joseph Conrads roman bidro i stor grad til å reise den internasjonale opinionen som fremtvang offisiell belgisk overtagelse av området. Fra 1885 og frem til 1908 var den demokratiske republikken Kongo styrt av Belgias kong Leopold II, og landet hadde det famøse navnet Fristaten Kongo, som for øvrig passet meget godt til den enorme brutalitet som ble brukt og fremvist. Den privateide Kongostaten var basert på slaveri, tortur, terror og utbytting. Etter løsrivelsen fra belgisk styre i 1960 og frem til slutten av 1970-årene var samtlige dokumenter om kong Leopold II og massemordet på millioner av mennesker hemmeligstemplet. Kong Leopold selv begrunnet tross alt overtagelsen av fristaten Kongo for resten av verden, vel å merke, med at de innfødte skulle siviliseres og at slavehandelen muslimer drev med i Afrika skulle utryddes. Men under Leopolds styre led lokalbefolkningen under et skrekkvelde som presset dem til å samle råvarer, særlig rågummi, til kongens personlige fortjeneste. Den demokratiske republikken Kongo fikk sin uavhengighet fra Belgia i 1960, etter at det nasjonale valget ble avholdt i mai samme år. Sentrumspartiet NCE vant valget, og Patrice Lumumba ble landets første demokratisk valgte statsminister. Etter uavhengigheten brøt umiddelbart ut et opprør i hæren, og den mineralrike provinsen Katanga ble forsøkt løsrevet. Året etter ble statsminister Patrice Lumumba henrettet av tropper lojale til hærsjef Joseph Mobutu. I 1965 tok Mobutu makten, forandret navnet på landet til Zaire og tok selv navnet Mobutu Sese Seko. Mens Lumumba var nasjonalist og ønsket å nasjonalisere gruvene, gjorde Mobutu Zaire om til et springbrett for operasjoner mot det sovjetstøttede Angola. Han ble belønnet med amerikansk støtte under hele den kalde krigen. Zaire selv ble synonymt med korrupsjon. Sjelden har en stat blitt så systematisk plyndret av egne ledere. La meg nevne to andre historisk viktige hendelser nærmere nåtiden. Etter folkemordet i Rwanda i 1994 flyktet en betydelig antall av de ansvarlige for drapene på ca. 800 000 etniske tutsier og hutuer over grensen til den demokratiske republikken Kongo. Rwanda støttede opprøret, kastet president Mobutu Sese Seko, og etter at kongolesiske Interahamwe-opprørere gjentatte ganger hadde angrepet Rwanda fra Kongo. Laurent Kabila ble innsatt som ny leder, og landet ble igjen omdøpt til Kongo. Den konflikten fikk navnet den første krigen i Kongo. Den andre krigen i Kongo varte fra 1998 frem til en fredsavtale ble undertegnet 4 år etter. FN anklaget i denne perioden flere høytstående politiske og militære embetsmenn nettopp fra Rwanda, Uganda og Zimbabwe for å ha utnyttet sin intervensjon i den demokratiske republikken Kongo for å plyndre de enorme mineralske rikdommene der, spesielt diamanter. Bare siden 1998 har om lag 5,4 millioner mennesker omkommet. Så alt for mange mennesker ender på flukt fordi det oppstår stadig nye kamper. Kongos viktigste eksportvarer i dag kobber, diamanter, råolje, kaffe og gummi. Det også dette som essensen i landets nære historie. Mennesker, både europeere, lokalbefolkning, amerikanere og nå kinesere, forsøker og har forsøkt å gjøre seg rike ved utnytting av naturressursene. Mange har klart det, men hver eneste gang har sivilbefolkningen blitt straffet hardt. Dette en glemt, eller i stor grad en glemt konflikt. Jeg tar opp det historiske nettopp fordi at historien gjentar seg selv. Vi må kunne lære av hva som har skjedd, og det prisverdig at representanten Stokkan-Grande tar dette opp, nettopp fordi at vi har muligheten til å gjøre noe. La meg nevne et par ting.
Det svært viktig at det nasjonalstaten Kongo som har kontroll over hele den demokratiske republikken. Det svært viktig at det blir skattlagt det som kommer opp fra jorden, og det svært viktig at det finner sted et rettsoppgjør etter folkemordet i Kongo. De militære må ut, militsene må under nasjonal kontroll, og vi trenger at mineraler som koltan og annet finner sted i åpenhet, at utvikling finner sted i åpenhet, president.